decision. What do you mean, get it? The ice on here. Oh, no, it's so bloody cold. Can? Da vi tar turen ut til Reidar Berge. Han holder til på en naturperle av de få utenfor Stavanger, nærmere bestemt Tananger. Eller Myklebust. Myklebust er det det heter kanskje. Det heter det, ja. Og her Reidar, her, det er ikke rart at du får flotte bilder når du ser hvordan det er her. Det er jo så flott at vi har ikke lyst til å reise hjem engang. Nei, det er bare godt sagt. Men jeg har altså noe på hjertet som dere finner sikkert inn i Museet Myra. Han sa da, Arild Haaland, filosofen, hvorfor kan du kalle det heller for Berge samlinger? Nei, nå står det Museet Myra, for det, da blir du ikke plaget av Alsa, for da er det i fred og ro der. Så la det stå Museet Myra, så det holder det. I dag er det evindelig blå himmel her. Du liker ikke det været her så godt, du vil ha mer sjø og storm. Jeg vil ha storm og bølger, og det som jeg sa til en dame her oppe da. Kom og skrøyte av, syden går varmt, det er vindelig blå himmel. Så sa jeg, ja, jeg liker ikke vindelig blå himmel, som jeg hater dumme, glane øyne. Er det meg du sikter til? Ja, er det mye glane øyne rundt omkring her som skal følge med hva Reidar Berge holder på med? Ja, det er det som er det løgnet. Jeg kan ikke få være i fred med. Derfor kan jeg godt si med, om last og sånn. Jeg har jo en del laster, men så sier det. Franskmennene sier ånd og last. Den kombinasjonen, den er veldig fin. Vi kan kombinere de to tingene der med ånd og last, ja. Så har jeg i ungdommen lest mye om, vi var ikke gamle, hva var han, 15-16, og leste Iliaden, Odysseen. Og der øste jeg fra motiver da, fra, det er jo et eventyr, men Gud har skjønt det. Så jeg kan si det, Munch sa jo det i sin tid, man skal ikke lenger male mennesker som strikker og vever og syr og arbeider, men mennesker som lider og hater. Hvorfor skal man det? Man kan male dansen under den vidunderlige solen, som i dag skal være farlig. Så du, var ikke det du sa? Jo, livlig er solen, jeg vet ikke. Er du det? Ja, jeg har ikke tro på det. Ja, men det var i hvert fall ikke du og fotografen her når du bega dere ut i dette kalde vannet. Ja, du skjønner det. Bader du hver morgen her, eller? For to år siden, ja, hele dagen. For to år siden så badte jeg litt av julaften ute i Nordsjøen her. Så kom de fra Sola, fra et sånn et radiostasjon, jeg husker ikke navn på nå. Så sa de, hvis jeg badet på julaften, så skulle de komme med kaka. Men da fikk jeg sånn boll som mot ryggen. Jeg kom ikke ut i, rett og slett. Jeg må jo leies ut i Norge, nå skal jeg ut i på grunn av den kunstige hofta mi her. Du fikk ikke kake for lille julaften, altså? Nei, jeg glipper den kaka, ja, ja. Jeg har jo sukker og suger, det var sikkert mye sukker i den. Så de bruker å være ganske søte. Ja. Men når bølgene slår inn, har du snakket om det at det hadde vært en sånn, hvor du kalte det 100 eller 1000 års bølge, som ja, hadde slått så veldig inn her? Du ser det der svære sjøhuset her på siden. Der slo bølger over og knuste taket. Og bilder inni, og så både opptrekket mitt der nede, det flo opp under. Jeg så ikke mer av det, det så resten av det der, du ser det. Jeg fikk ikke erstatning for noen ting. Så kom det 10.000 kroner og tenkte, ja, det er sikkert for jeg betalte det året i forsikring, som det var Vesta. Så var det de ikke ville ha meg lenger. Så måtte jeg få storebrand i stedet for. Så sier det hun, herregud, så har jeg tatt uforsikret her et halvt år. Det er jo galskap det der. Du går sikkert med en direktør i markedet, men nå har jeg fått nytt forsikringsselskap. Sånn er det. Du Berge, når du er ferdig med et bilde, og du har lagt ned mye arbeid i det, er det veldig da om å gjøre for deg som en stor anerkjent kunstner å få solgt dette? Ellers har du lagt sånn sjel i det at det er rett og slett vondt å kvitte seg med det? Vet du, jeg drar det inn og kjører. Jeg har kjørt en del bilder inn i noe som jeg gjorde tidligere. Det sto 5-6 svære bilder som jeg hadde glemt ut. Det sto oppe i buer der. Og kjellene oppe i hutter der. De har gjort ferie og kjørt inn til byen. Da var det bølger her. Og jeg husker, jeg nevnte dette med bølger. Alf Larsen har skrevet et dikt som heter Bølgen. Jeg kunne jo luten det før, men vi kan ikke ta det nå. Han var sjømann og var i stripet under krigen, men nå har de tatt han det nå. Han skrev flott om sjøliv og bølger og sånn. Men Nils Collett Fogt har jo også skrevet et lite dikt om bølgen, som var noe sånn som hav av det høye, hellige rov,
forakter. Sylinn over breddene her. Syl vekk en vissen slekt med blede, flade fakter i pakt med de lyse livssynsmakter. Det går i bølger rundt verden i dag om denne guden vi har. Som, du er veldig opptatt av religionen, ja, egentlig. Ja, det er jo der. Alt elendigheten er bundet i dette med kristendom og muhammedanisme og sånn. Det er derfor det er så mye mirakel i verden i dag. Der ligger hun begravd. Det er det jeg vil ta opp i kunsten. Men jeg tar jo med meg dette så lenge vi har disse dagene her. Før var jeg sånn at jeg følte naturens gang. Om våren var det våren, mitt hjerte, da reiste jeg meg inn en dardang og malte blomstringen. Så nå ville han bytte meg opp med filosofen, da jeg skulle reist opp til skrivergården, men det var sånn en elendig vår i dag, så det dropper jeg altså. Og hvis du er i naturen nå og maler naturen, så er det for grønt. Ut med havet her er det alltid stadig, ingen bølger er like, og himmelen den forandrer seg i et kjør. Så... Hva med vinterstid? Ja, da stenger jeg mine dører, og da lever jeg meg inn i dette som jeg i grunnen har på hjertet med kristendommen. Du maler ikke om vinteren, bare leser? Nei, jeg leser ikke lenger. Jeg leste, når jeg var 15 år, eller 14-15, så leste jeg Iliaden og Odysseen, og jeg kan sitere mye fra den. Og tar opp en del motiver da, fra mytologien. Du har reist veldig mye også, det er vel en del av disse kulturene ja, som har inspirert litt? Hav og havner, jeg husker det, jo da. Jeg sto klar med svære bilder når vi... Jeg var jo i Kina et halvt år, men der fikk jeg ikke lov å male, rett og slett, for jeg ble togen for spionasje der nede, fordi ja. Det var under Mao, det var så jæde. Du sto i avisen? Ja, Reidar Bergers der spionasje i Kina, vi hoppet over sperringen, for da ble vi bare kjørt opp til klubben, frem eller bak. Og der kunne du drikke, det var ikke et glass til bordet, det var hele flasken, og alle nasjonaliteter har jo samlet i klubben, filippinere og all slags. Og der gikk de rolig og sopte opp kyllinger og reger, det bare gikk ommene i dommer der og det. Men det var ikke lov å gå opp i byene, altså. Oppe i Mansuria var dette her, da ble vi togene meg og sånn fra Kapverdøyene da. Så jeg kom jo derifra. Skulle ikke møte her for å åke inn der nede den gangen. Men du, i løpet av den tiden du har holdt på og hatt et anerkjent navn, den viktigste utstillingen, den du har likt best, den som har gitt deg mest? Jeg hadde en i Forbundet i Oslo, og da, etter den tids pengeverdi, så solgte jeg ganske godt. Jeg fikk god kritikk også, da husker jeg. Det var i 60 år, var det vel. Da var det en tannlege som kjøpte et svært billed av Kristus på korset, men han har sikkert ikke sitt bakgrunn med krematorien, og jødene gikk inn i gasskammeren. Står det over det. De motivene går stadig igjen. Judinner med døde barn, så blod renner ned fra Jesus og ned på disse her. Høstutstillingen, den har du aldri deltatt på? Jo, nei, jeg har ikke sendt inn, og en gang var det en som sendte inn et bilde, en doktor der inne. Så fikk jeg ned Håkon Stinstad, og så var den gangen intendant i Kunstnernes Hus, og så sa han, det skulle aldri vært refusert det bildet, har han akademiet? Nei, sa han. Og så sa han, ta med to-tre bilder og viser det øvlig, så hadde jeg et for et hvilehjem jeg var på med sånn sykepleier og folk som satt rundt der og sånn som stod og spilte med vindbord. Jeg skrev forresten et dikt om det jeg en gang. Jeg kan bare ta det siste verset. Det var noen som, det var en pianist der som debuterte i Auland blant annet. Det var så mye så alkoholiker og sånt. Så var det dette hyllingsdiktet det bet under høstens løvgjønne kroner, og så vandret man opp til høyden av de mektige stammer. Så bruste den eroika symfonien imot oss, følte jeg da. Så sa han, spill, kjære venn, så skal jeg svinge penslene snertende kraftig, søk og fange vidne sang. Penslene svinges i riss i buer, fjellene reises store og mektige. Solen den bleke, men ennå med kraft, sender de siste strålende streif. Og takk, tusen takk for det spill. Og så efter vinterens dvale, grønnes den yre vår. Hånd i hånd skal vi danse, ut til solen og livet. Du med den strenge lek, jeg med min lyre. Det skrev jeg. Og si, du var litt en poet også, du. Ja, det var en... Er det noe du sysler med litt sånn på siden? Nei, den gangen. Jeg leser ikke lenger. Jeg leser ikke avis engang. Før kunne jeg lese. Du må jo få med deg litt hva som skjer rundt deg. Nei, jeg er ikke interessert i det i dag. Ikke til en time lever jeg nå.
Og den er blitt så forflata på grunn av alle disse popgreiene og alt det driten der. Det er jo ikke musikk, det er ikke noe i dag. I øyeblikket spiller jeg forresten Sjostakovitsj. Da gikk en ung komponist med, jeg kjenner meg hva som var dommerorganist i domkirken da. Og så sa han til meg, du skulle kjøpe de 16 symfoniene av Sjostakovitsj. Så ringte han der ut. Jeg skulle ha de 16 symfoniene. Du mener Tjajkovskij? Nei, jeg mener Sjostakovitsj. De visste ikke hvem det var. Men det er fantastisk. Han sa, du vil like det. Og det er jeg også. Men så har jeg jo da... Hva er det du gjør ved siden av? Har du noe annet, noe hobby ved siden av? Dette er jo yrket ditt, er ikke det? Har du noe annet å holde på å pusle litt med, sånn når du prøver å legge malingen litt til side? Du, han sa det til meg, Øyvlig, du vil lystmale, sa han. Jeg har ikke gjort dette uten jeg liker det. Jeg må være sånn at hver dag må være nye. Altid noe nytt. Jeg kan ikke holde på å henge meg opp i ett motiv hele veien, for det vet du ikke. Det er ikke sånn at jeg broderer sofa-puder. Det er ikke jeg interessert i. Men du har elever? Det er ikke elever. Jeg tar jo ingenting for det der. Men nå har vi begynt med Mira med akter to ganger i uka. Og de har 70 kroner timen, og det betaler jo de som får lov å være med der nede. Jeg holder jo strømmen og varmen, så det går fint. Så tegning, det er veldig viktig. Jeg kan si at jeg har tegnet helt fra jeg var barn. Mine tegninger, det er utgangspunktet til min kunst. Sånn er det. I dag skal jeg ikke kunne tegne, jeg skal bare sprøyte bortpå, og det han sa det meg øvling, jeg vet det, men han har jo lagt mye bås. Det går på båsa, mye av det tunnet der, for de må jo kunne tegne. Det må komme fra ånd og hånd. Men er det mange som begynner på de kursene dine med ambisjoner om å bli en ny... Ikke kurser? Nei, det er en sammenkomst. Sammenkomst, ja. Men er det mange der som gjerne har en intensjon om å bli en ny Reidar Berge? At det stiller seg selv veldig høye mål når de kommer, eller? Det er ikke kjekt å høre det, derfor når vi gikk på akademi, så var det noen som gikk på Storstein. Og alle malte dikt han. Derfor sa Aune, han kom inn, han var så glad i den klassen der, for det må være en fjerde klasse. Alle ville gå der. Og han var så glad for alle var ulike. Vi skal ikke, de må finne seg selv, selvfølgelig. Du har funnet din stil? Ja, etter mye møye. Jeg har tegnet mye, og spesielt disse bademotivene mine, og dansen under sol, og da har jeg funnet frem til en stil som... Ja, det er jo plass til å bade under sola her. Vi ser oss bak her med plattinger og greier, så... Ja, det er jo det, men... Dra i gang en... Men jeg kan ikke komme så langt ut lenger, for jeg har den hofta, men... Men det er deilig å ligge oppe i den taren her. Ja, det kan jeg ikke forstå. Du så ut som nøkken når du har vært ute og rullet deg. Med guti, nei. Ja, du er jo fra Eidsvoll, du. Ja, men jeg går jo ikke ut i det tang- og taregreiene her. Nei, da skal jeg ha godt betalt. Sier du det? Ja. Ja, vel, Reidar. Nå har vi fått snakket mye nå. Ja, nå har vi snakket så mye at nå tror vi skal ta oss og sette opp parasollen her. For nå synes jeg sola begynner å steike vel bra i bakhovet. Og så får vi si takk til deg for at vi fikk lov å komme. Ja, men det var veldig gildt. Men kan dere ikke prøve å få noen firma eller sponsere dere? Hva mener jeg at jeg skulle få et program i TV 2? Da var den filosofen i bildet, men da var det Saga Petroleum som lurte meg på 200 000 med et bilde som henger der ute i Tananger. Hva er det fordi det ville komme på 37 000? Det er jo bare pianutter, men jeg har ikke penger. Ja, men det har ikke vi heller, derfor er vi glad vi fikk lov til å komme hit. Så ringer dere av Saga Petroleum og sier dere at det er når vi har vært ute. Nå skal vi ha de 37 000 som Bergen ikke fikk. Thank you.
gamle Bjerke som skriver det svart kaffe hit, og du skriver når en som begynte å drikke, så hadde han både katt og hund og alt. Og da han begynte å drikke, så skjuter katten han. Han ville ikke ha noe mer å gjøre. Og så betrakk han så mye, så ble det brant der, så brant katten inn i veggen. Så flyttet han ned til dokkene, dette var i London. Og der satt en svarte katt på en tunne. Så spurte han, hvem er seg i den katten? Han hadde blitt i panden, og hun nevnte det. Så sier han, bare ha han. Og den katten ble stikket. Han krøy på en ben og vannet på den, rett og slett. Så går han ned i kjelleren og henter noe kopp, så det bolig, eller hva det var. Bolig var jo med. Katten etter, og der skulle han slå etter katten med skuffel, og så traff han kommet. Og så måtte han rive ned veggen i kjelleren og henge den innfra til det. Så på søsteren og spurte han, hvis ikke han skulle gjøre. Det var bare vannbar, han stod kommet i hånden, og så kom han og søkte. Han måtte ned i kjelleren, og det gjør sitt og valg. Så hørte jeg et rev innenfor veggen, så regnet vi at jeg satt katten opp og rovde kolen. Nei! Har du hørt? Ja, men det er en bra dame. Det er en bra dame. Er du god?